Ja, 6-1-seier, det var vel deilig det vel? Kjempedeilig. Det en god følelse å vinne litt nå på slutten av sesongen nå. Bra imot slutspillet? Ja, det det. Hvordan var det å stå i mål da? Det var gøy fordi jeg fikk mye hjelp, og da blir det mye gøyere også, og lettere. Jeg synes det var så bra siste kampene. Mye bra p-beredninger, må jeg si. Ja, det, jeg har øvd. Trent. Du har øvd, ja. Ja. Trene gjør deg bedre, for å si det sånn. Ja, sant det. Hvordan tenker du inn på slutspillet? Har vi noen sjans? Ja, jeg håper jo det. Vi må jo gi alt vi har og håpe på det beste. Jeg tror vi faktisk vi har en sjans. Hvis du ser tilbake på sesongen, nå er jo siste kampen i seriespillet spilt da. Vi havnet på femte, men hvordan tenker du sesongen din har vært? Jeg føler det har vært ganske bra, men det har vært noen nedturer, men det har jo gått opp igjen, og jeg synes det har vært ganske bra, ja. Du er fornøyd alt i alt? Ja. Da blir du lykke til å spille da. Tusen takk. 6-1-2 seier på rad, det er jo kjempebra, er det ikke det? Jo, det er veldig deilig. Det er deilig å avslutte sesongen med 6 poeng og gå inn i kvartfinalene mot det samme laget. Da har vi det psykiske overtaket, og det er deilig. Ja, for det var... Jeg må jo innlemme når jeg var i Trondheim også, så ble jeg jo litt skuffet at vi tappte 3 kamper. Vi hadde håpet på både 1 kamp der oppe. Ja, vi hadde vel håpet på seier der oppe vi også, men det gikk ikke vår vei der oppe, så da er det deilig å vise dem her nede at vi er bedre enn det vi var der oppe. Ja, for det var stor kontrast. Altså, hvis du ser på de 2 kampene her sammenlignet med de 3 der oppe, jeg må jo si at det er jo veldig 2 forskjellige lag egentlig, når du tenker på Sparta. Ja. Vi spiller mye mer som et lag nå. Vi stiller med nesten fullt lag. Og spiller sammen, snakker sammen og har det gøy. Ja. Hvis du tenker på at nå er det siste seriekampen spilt, da, hva vil du si om sesongen? Vi har jo absolutt hatt forbedringspotensiale, men når man ser på avslutningen i de 2 siste kampene, så synes jeg vi viser at vi er et lag som absolutt har noe med i slutspillet å gjøre. Så nå må vi bare gå inn i kvartfinalen og gå for å vinne. Da får du lykke til da. Takk.